folkens! Hello peeps! Hei folkens, og hjertelig velkommen til nye... Hei peeps! Jeg befinner meg at the moment på et hotell, og jeg kjeder meg, og jeg vil gjøre noe. Jeg er ganske sjelden på hotell, og vet veldig lite hva man burde gjøre på et hotell, men jeg har klart å skrape sammen 20 greier man kan gjøre på et hotellrom helt alene, så hvis du er like noob som meg, ikke vet hva du skal gjøre, følg med videoen, så har jeg noen triks til deg. Du kan se på TV. Rett. Bæsj. Du kan beundre utsikten. Wow. Du kan hoppe i senga. Du kan stjele med deg ting hjem. You could dance! Du kan beundre hvor mye finere det er på hotellrommet ditt enn hjemme hos deg selv. Du kan drite. Gå rundt naken! Trene. Du kan sove. Du kan synge. All single ladies, all single ladies. And I... Du kan dusje. Du kan banke på hos naboen og løpe. Du kan snurre deg selv inn i dopapir. Du kan leke lavaleken. Du kan prøve å få kontakt med menneskene i bygningen på andre siden av veien. Hello, hello! Hello! Du kan øve deg på meditasjon. Du kan være et spøkelse. Yes. Du kan lage bråk! Og sist, men absolutt ikke minst, og min favoritt, du kan invitere noen over, og så kan du ha sex. Tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Hvis dere likte den, husk å gi den en tommel opp. Husk å trykke på bjella under videoen, så dere får med dere videoer hver gang jeg legger det ut. Vi snakkes i neste. Ha det bra!